Da har jeg forflyttet meg ut til Stø i Øksnes kommune i Vesterålen. Et av de mer opprinnelige fiskevær som fortsatt i full drift. Som dere ser så ligger det mye båter til kai. Det er det en grunn til. Værmeldingen i dag er, for å si det mildt sagt, dårlig, og også langtidsvarsel. Noen av fiskerne jeg snakket med sier at de har ikke sett et så dårlig langtidsvarsel noen gang. Så selv om det er ganske stille nå, så er vi oppe i en 18 sekundmeter om en halvtime. Og allerede nå så er kastene veldig hard. Men her fanges det god fisk. Det er på yttersiden av Vesterålen at det har vært fanget mest grei før han siger videre mot Lofoten. Senere i dag skal jeg prøve å få en prat med formannen på bruket her på Stø. Da står jeg hos Gunnar Klo på Stø, en tradisjonsrik bedrift. Jeg står sammen med formannen på bruket her, han Leif Godvik. Og fortell meg litt, Leif, hva er det dere gjør her på Stø? Ja, akkurat nå så har vi tatt imot noen fisk, og vi har en båt som er på tur inn akkurat nå, og skal sløye den fisken, dette delen, i det. Hva gjør dere videre med fisken her? Er det henging eller er det saksen? Vi driver jo med litt av hvert. Vi må være fleksibel. Så vi driver med henging av fisk, produsert tørrfisk, vi sender til saltfiskproduksjon. Vi sender også noe til filetproduksjon, så heldigvis kommer litt opp og gå igjen i Norge. Og så pakker vi ganske mye fisk som sprayer blank og sender til Europa, til USA, stort sett overalt. Dette er jo ikke Lofotfiske, dette er jo Vesterålsfiske. Ja, det er helt korrekt. Og det er jo hisgreien kommer først. Ja. Bortsett fra det var nord på Senja og sånn kanskje, men hvordan har sesongen vært så da? Sesongen har vært preget at fisken kom sent i det på. Og så har vi hatt ganske mye utfordringer med dårlig vær, spesielt på de minste båtene. Snurrevaren har ikke tatt greie fangster, og det har vi et bevis på som kommer opp nå på en 20 tonn i det. Men for det minste så har det vært utfordrende. Men vi har ingen lang sesong, så det kan gå bra. Så har du hatt en diskusjon du antagelig aldri har hatt før med det styrken som vi hadde nå i dette året med pandemi. Nemlig diskusjonen om sesongarbeidere og utlandske sesongarbeidere. Hva slags tanker gjør du deg om det? Det har jo vært en utfordring på det. Men vi for vår sted har jo planlagt det godt, så vi har gjennomført det på en grei måte. Gått inn folk tidlig, gjennomført isolasjon, så vi har tingene under kontroll. Så har det vært diskusjon rundt dette her i masse media og forskjellige politiske utspill og det, og det er ikke alt som er like fornuftig. Hva tenker du på det? Ja, jeg tenker på blant annet det at for å få arbeidsledige nordmenn til å jobbe i fiskeindustrien, så skal de ha deler av sin arbeidsledighetslønn på toppen av den lønnen som de tjener i industrien, og det provoserer voldsomt, men bare ærlig innrømt. For vi har jobbet i den næringen her, for det er jo masse av de som er her. Vi har jobbet i den næringen i mange, mange år, og egentlig stolt av den næringen og stolt av jobben vi gjør, og da synes jeg det provoserer å komme sånn utspill og lokke noen frem på og jobbe når de går ledig. Ja, fordi de arbeiderne vi ser bakom som jobber her nå, de er fra Polen og Litauen. Ja, vi har en kontingent innenfor de fra Polen og Litauen og Romania. Men, og det er sånne som er igjen år etter år på det. De så da vi kom her, alle gikk ned og startet opp. Alt blir lett og greit. De har som sagt vært mange av de fleste har vært i mange år. Så, men for dette er jo også stolte arbeidere som kan det de gjør. Hvordan reagerer de på hvis du måler som folk som skulle beholde arbeidsledighetstrygd når de faktisk står her og gjør en solid jobb? Jeg vet ikke hvor mye de har fått med ut av den diskusjonen, vet jeg ikke, men det må føles forferdelig godt. Hvor lenge har du jobbet på denne bedriften? Denne bedriften har jeg snart jobbet i 25 år i det, så jeg har fått med på mye av utviklingen på det. Fra det var lakseslakteri og skipesmottak til
torskeslakteri, og det var oppdrettstorsk, og til nå for øyeblikket ren kvitfisk mottak. Det og produksjon. Stø er jo en, hva skal jeg si, det er jo en av de virkelig tradisjonsrike, den produksjonen og det mottaket som er her, er jo en av en lang, lang tradisjon. Ja, jeg var jo, stø var jo for mange år tilbake, det var jo faktisk to filetanlegg i tillegg til mange mottak av fisk. Så det er jo et område med lang tradisjon for så varmt fiskevær. Spesielt egnet det seg godt for linedrift, og det er kort vei på havet. Og, så det har liksom vært en bastion i så måte. Ting har jo endret seg i det. I og med at det har vært en strukturering som har foregått. Den mellomstørrelsen av båter som liksom var grunnstammen i sånne plasser er blitt borte. Så er det enten de små, eller så er de veldig store. Det har vært en utfordring. Så. Men det er sånn utvikling. Det har vært et, jeg kaller det av og til, litt provoserende for et pyramidespill med kvote i det. Men det er ikke tvil om at sånn som utviklingen har vært, så har fiskerne fått det bedre. De fjerner greit, for å ikke si godt. Og det er ikke sånn som det var for bare 15 år tilbake i tid. De har bedre arbeidsdager, kortere arbeidsdager, og sånn de kan ha tøffe dager. Så jeg undrer den fortjenesten de har, men det gjør det veldig utfordrende. Kvoten skal takes opp på minimalt med tid, og man skal ha et bruk og jobb til de faste arbeidene hele året. Det er utfordrende.